Leksjon 1. Sov du godt? God morgen, Anna. Sov du godt? Ja, jeg hadde en avslappende søvn. Hva med deg? Jeg sov som en baby. Hva er planen for i dag? La oss gå en tur først. Skal vi spise frokost sammen etter det? Høres perfekt ut. Hva vil du spise? Hva med litt frokostblanding og frukt? Det høres sunt ut. Jeg skal lage litt te også. Flott. Jeg skal dekke bordet mens du tilbereder frokost. Takk, Anna. Vi er et godt team, ikke sant? Ja, det gjør vi. La oss nyte måltidet og ha en fantastisk dag fremover. Leksjon 2. Bagasjevekten vår. Hei, Anna. Jeg har nettopp mottatt en e-post fra flyselskapet. De ber om bagasjevekten vår. Er det innenfor grensene? Hei, John. La meg sjekke. Jeg skal veie sekkene våre og se om vi er innenfor de tillatte grensene. Det ville vært flott. Det er viktig å sørge for at vi overholder flyselskapets krav. Veskene våre er innenfor vektgrensene. John, vi er klare til å dra. Det er en lettelse. Vi vil ikke ha noen overraskelser eller ekstra avgifter på flyplassen. Absolutt. Det er alltid best å dobbeltsjekke og unngå problemer i siste øyeblikk. Takk for at du tok vare på det, Anna. Din oppmerksomhet på detaljer blir satt stor pris på. Ikke noe problem, John. Jeg vil sørge for at reiseforberedelsene våre går greit. Det er en teaminnsats, og jeg er glad vi er på topp. Vi får en stressfri reise. Definitivt. John, la oss nyte turen uten bagasjerelaterte bekymringer. Enig, Anna. Takk igjen for at du håndterte dette. Jeg føler meg mer forberedt nå. Du er velkommen, John. Jeg er her for å hjelpe. La oss ha en fantastisk tur. Absolutt, Anna. Jeg gleder meg til det. Leksjon 3. Jeg har tenkt på turen vår til Italia. Hei, Anna. Jeg har tenkt på turen vår til Italia. Vi må finne et komfortabelt og beleilig plassert sted å bo. Det er en god idé, John. Plassering er viktig for enkel tilgang til attraksjoner. Definitivt. La oss se etter overnattingssteder i nærheten av sentrum. God plan. Vi bør også vurdere fasiliteter og prisklasse. Avtalt. Vi vil at det skal være komfortabelt uten å bryte banken. Det ville være fint å ha noen lokale anbefalinger også. Absolutt. Vi kan spørre venner eller sjekke anmeldelser på nettet. La oss starte søket og sammenligne alternativer. Høres ut som en plan, Anna. Jeg er spent på turen vår til Italia. Jeg også, John. Det kommer til å bli en minneverdig opplevelse. Jeg er glad vi planlegger sammen. La oss finne det perfekte stedet å bo. Jeg er sikker på at vi finner en flott innkvartering. La oss komme i gang. Leksjon 4. Jeg har brukt en ny produktivitetsteknikk. Hei, Anna. Jeg har brukt en ny produktivitetsteknikk, og den er veldig effektiv. Det er interessant, John. Hvilken teknikk er det? Det kalles Pomodoro-teknikken. Du jobber i 25 minutter, og tar deretter en 5 minutters pause. Høres ut som en god måte å holde fokus på. Jeg skal prøve det.
Flott. Det hjelper med tidsstyring og forhindrer utbrenthet. Jeg kunne bruke det. Takk for at du delte teknikken, John. Du er velkommen, Anna. Gi meg beskjed om hvordan det fungerer for deg. Jeg vil. Det har vært et forsøk for å øke produktiviteten. Absolutt. Lykke til, Anna. Jeg tror du vil finne det nyttig. Takk, John. Jeg setter pris på oppmuntringen din. Ikke noe problem, Anna. La oss støtte hverandre i våre mål. Avtalt. Vi er et flott team. Takk igjen, John. Når som helst, Anna. Ha en produktiv dag. Du også, John. La oss få mest mulig ut av tiden vår. Leksjon 5. Hvordan pendler du vanligvis? Hei, Anna. Hvordan pendler du vanligvis? Jeg tar buss eller sykkel. Det er praktisk og miljøvennlig. Det er flott. Jeg har vurdert å endre pendlingsmetoden min. Du bør prøve det. Det er virkelig effektivt. Jeg tror det også. Jeg begynner å sykle til jobb fra i morgen. That's awesome, John. It's a healthy and cost-effective choice. Jeg er spent på å gi det en sjanse. Takk for forslaget, Anna. Du er velkommen, John. Gi meg beskjed om hvordan det går. Vil gjøre det, Anna. Jeg setter pris på rådene dine. Ikke noe problem, John. Kos deg med sykkelturen. Takk, Anna. Vi sees senere. Leksjon 6. Jeg ønsket å snakke om å hjelpe andre. Hei, Anna. Jeg ville snakke om å hjelpe andre. Hei, John. Ja, det er utrolig viktig å gi en hjelpende hånd til de som trenger det. Jeg er helt enig. Å støtte andre kan utgjøre en betydelig forskjell i deres liv. Det handler ikke bare om innvirkningen vi har på dem, men også hvordan det får oss til å føle oss. Nøyaktig. Å hjelpe andre føles bra og gir oss en følelse av formål og oppfyllelse. Det er en vinn-vinn-situasjon, både for den som mottar hjelp og den som gir den. Absolutt. Det er utrolig hvordan små handlinger av vennlighet kan skape en positiv ringvirkning. Enten det er frivillig arbeid, donasjon eller bare å være der for noen, all innsats teller. Og det trenger ikke være store gester. Selv små handlinger av vennlighet kan ha stor innvirkning. Det er sant. Noen ganger kan et lyttende øre eller et vennlig ord utgjøre hele forskjellen. La oss fortsette å lete etter muligheter til å hjelpe andre og gjøre en positiv innvirkning. Enig, John. Sammen kan vi skape en mer medfølende og støttende verden. Det er målet, Anna. La oss gjøre en forskjell, en handling av godhet om gangen. Jeg er med deg, John. Det er en utrolig reise med å gjøre en forskjell og spre positivitet. Takk for at du deler denne verdien, Anna. La oss fortsette å hjelpe og gi tilbake. Du er velkommen, John. Det er en glede å ha denne samtalen med deg. Hei, Anna. Jeg ville snakke med deg om noe. Jeg er bekymret for ikke å ha nok penger i fremtiden. Jeg forstår, John. Det er viktig å planlegge fremover. Nøyaktig. Hvordan håndterer du vanligvis økonomien din? Jeg prøver å spare penger og leve innenfor mine midler.
Det er smart. Har du noen tips eller råd? En ting jeg gjør er å spore utgiftene mine og sette et budsjett. Det høres nyttig ut. Jeg burde begynne å gjøre det også. Det er også lurt å ha et nødfond. Jeg skjønner. Jeg begynner å spare til uventede utgifter. Flott. Små skritt kan utgjøre en stor forskjell. Jeg setter pris på rådene dine, Anna. Det letter bekymringene mine. Du er velkommen, John. Vi kan støtte hverandre. Absolutt. La oss jobbe mot en trygg økonomisk fremtid. Jeg er med deg, John. Vi har dette. Takk, Anna. Sammen vil vi være forberedt. Ikke noe problem, John. Vi takler det sammen. Leksjon 8. Hvordan er din siste jobb? Har du møtt noen utfordringer? Hei, Anna. Hvordan er din siste jobb? Har du møtt noen utfordringer? Hei, John. Ja, jeg hadde mange prosjekter og stramme tidsfrister. Det høres krevende ut. Hvordan takler du det? Jeg prioriterte oppgaver og holdt meg organisert. Det hjalp meg med å håndtere arbeidsmengden. Det er imponerende. Har du møtt noen spesifikke utfordringer? Det var noen ganger tøft å møte tidsfrister samtidig som kvaliteten opprettholdes. Jeg kan forestille meg. Det krever nøye tidsstyring. Nøyaktig. Jeg måtte også tilpasse meg endrede prioriteringer og multitaske. Det høres ut som om du håndterte det bra. Noen leksjoner? Kommunikasjon og teamarbeid var avgjørende for suksess. Dette er verdifulle ferdigheter. Hvordan føler du deg om det nå? Jeg føler meg dyktig og stolt av prestasjonene mine. Takk, John. Det var en verdifull læringsopplevelse. Du er velkommen, Anna. Jeg er glad du vokste ut av det. Jeg også, John. Det formet meg både personlig og profesjonelt. Det er flott å høre. Jeg beundrer motstandskraften din, Anna. Takk, John. La oss møte nye utfordringer sammen. Absolutt, Anna. Vi utgjør et sterkt team. Leksjon 9. Når er du tilgjengelig? Hei, Anna. Når er du tilgjengelig for å dra? Jeg har litt fleksibilitet, men jeg foretrekker helger. Hei, John. Helgene fungerer bra for meg også. Hvilken dag er bedre? Lørdag ville vært perfekt for meg. Hva med deg? Lørdag fungerer også for meg. Skal vi møtes i morgen tidlig? Morgen høres bra ut. Når vil du møtes? Hva med 10:00? Det burde gi oss nok tid. Perfekt. Vi skal møtes 10:00 på lørdag. Høres ut som en plan, John. Jeg gleder meg til det. Jeg også, Anna. Det kommer til å bli en morsom dag ute. Egentlig. La oss få mest mulig ut av tiden vår sammen. Absolutt. Vi sees lørdag morgen, Anna. Vi sees da, John. Vær forsiktig inntil da. Leksjon 10. Jeg tror jeg skal gå videre og bestille billettene mine online. Hei, Anna. Jeg har tenkt på vår kommende tur.
Jeg tror jeg skal gå videre og bestille billettene mine online. Det er en god idé, John. Det er praktisk og tidsbesparende. Ja, det er mye enklere å bestille online. Takk for innspillene dine. Du er velkommen, John. Jeg er glad jeg kunne hjelpe. Jeg setter pris på rådene dine. Det gjør prosessen jevnere. Ikke noe problem, John. Jeg er her for å hjelpe deg når som helst. Flott. Jeg skal sørge for å få de beste tilbudene for turen vår. Det høres perfekt ut. Vi kan spare penger på den måten. Absolutt. Jeg skal bestille billettene mine nå. Takk igjen, Anna. Du er velkommen, John. Ha en fantastisk tur. Jeg vil. Jeg ser deg snart. Leksjon 11. Vi bør også ta med solkrem og insektspray. Hei, Anna. Jeg tenkte på vår kommende utendørstur. Vi bør også ta med solkrem og insektspray, for sikkerhets skyld. Det er en god idé, John. Solkrem vil beskytte huden vår, og insektspray vil holde insektene unna. Nøyaktig. Det er bedre å være forberedt og unngå ubehag. Jeg er enig. Det er alltid godt å ha disse nødvendighetene for hånden. Og insektspray vil hjelpe oss å nyte naturen uten å bli plaget av insekter. Definitivt. La oss sørge for å pakke dem i veskene våre. Jeg legger dem til listen over ting å ta med. Sikkerhet først. Flott. Det er viktig å ta vare på oss selv mens vi har det gøy. Absolutt. Vi ønsker at turen skal være hyggelig og bekymringsfri. Jeg er glad vi er på samme side. La oss være proaktive og ta med disse elementene. Enig, John. Det er bedre å være trygg enn å angre. Leksjon 12. Jeg gikk på dagligvarehandel i dag. Hei, Anna. Jeg gikk på dagligvarehandel i dag. Det er praktisk. Hva kjøpte du? Hei, John. Jeg kjøpte frukt, grønnsaker og meieriprodukter. Det høres ut som en sunn og balansert handleliste. Ja, jeg liker å holde måltidene mine næringsrike og friske. Det er en flott tilnærming. Hvilke frukter fikk du? Jeg fikk epler, bananer og noen bær. De er alltid deilige og fulle av næringsstoffer. Absolutt. Og til grønnsaker kjøpte jeg spinat, gulrøtter og brokkoli. Utmerkede valg. De er fullpakket med vitaminer og mineraler. Takk, John. Og jeg plukket også opp litt melk og yoghurt til meieri. Meieriprodukter er en god kilde til kalsium og protein. Det er riktig. Det er viktig å ta vare på kroppene våre. Jeg kunne ikke vært mer enig, Anna. Sunn mat er viktig. Egentlig. Det handler om å ta smarte valg i matbutikken. Godt gjort, Anna. Fortsett det gode arbeidet med sunn shopping. Takk, John. Jeg skal gjøre mitt beste. La oss prioritere vårt velvære. Absolutt. Helsen vår er verdt det. Leksjon 13. Hvordan kan vi ta tak i disse? Hei, Anna. Det virker som om vi har noen bekymringsområder. Hvordan kan vi adressere disse? Hei, John. Vi kan starte med å identifisere de spesifikke bekymringene.
Det er et godt poeng. Hva er de viktigste områdene vi må ta opp? Vi bør prioritere de mest presserende bekymringene først. Avtalt. Når vi har identifisert dem, kan vi brainstorme løsninger. Vi kan også søke råd eller veiledning fra eksperter om nødvendig. Det er en smart idé. Å få et eksternt perspektiv kan være nyttig. Kommunikasjon er nøkkelen. Vi bør diskutere bekymringene våre åpent. Absolutt. Tidlig kommunikasjon vil føre til bedre forståelse. Vi kan jobbe sammen for å lage handlingsplaner. Samarbeid er viktig. Vi kan støtte hverandres innsats. Å ta små skritt konsekvent kan føre til positive endringer. Jeg er enig, Anna. La oss være proaktive og jobbe for å løse disse bekymringene. Vi har dette, John. Sammen kan vi overvinne alle utfordringer. Jeg setter pris på støtten, Anna. La oss møte dem frontalt. Ikke noe problem, John. Vi er i dette sammen. Leksjon 14. Jeg skal sørge for å komme tidlig da. Hei, Anna. Jeg fant ut at det er en straffeavgift hvis vi ankommer sent på stasjonen. Jeg skal sørge for å komme tidlig da. Hei, John. Det er en god idé. Å være punktlig er viktig for å unngå ekstra avgifter. Absolutt. Jeg vil ikke betale unødvendige straffer. Det er alltid bedre å være trygg enn å angre. Bra valg, John. Takk, Anna. Ditt råd er alltid nyttig. Du er velkommen, John. Jeg er glad jeg kunne hjelpe deg. Din veiledning har reddet meg fra trøbbel mange ganger. Jeg er glad for å høre det, John. Jeg er her for å hjelpe. Jeg setter pris på det, Anna. Det er godt å ha pålitelige venner. Vennskap handler om å støtte hverandre, John. Du har rett, Anna. Jeg er takknemlig for vennskapet vårt. På samme måte, John. La oss fortsette å passe på hverandre. Absolutt, Anna. Sammen kan vi navigere i alle utfordringer. Det er ånden, John. Vi er et flott team. Takk, Anna. Din støtte betyr mye for meg. Når som helst, John. Vi er i dette sammen. Leksjon 15. Jeg ville takke deg for at du vurderte meg for muligheten. Hei, Anna. Jeg ville takke deg for at du vurderte meg for muligheten. Jeg setter stor pris på det. Hei, John. Du er velkommen. Jeg tror du er den rette personen for jobben. Det betyr mye for meg, Anna. Jeg er spent på muligheten. Jeg er glad for å høre det, John. Jeg tror du vil gjøre det bra. Jeg skal gjøre mitt beste. Jeg gleder meg til å ta utfordringen. Det er ånden, John. Jeg har tillit til dine evner. Takk for din tro på meg, Anna. Det øker selvtilliten min. Du fortjener det, John. Jeg vet at du vil skinne. Din støtte betyr mye for meg. Jeg vil ikke svikte deg. Jeg vet at du ikke gjør det, John. Jeg er her for å støtte deg hele veien. Jeg setter pris på det, Anna. Det er flott å ha deg i hjørnet mitt. Når som helst, John. La oss få mest mulig ut av denne muligheten sammen.
Absolutt, Anna. Jeg er takknemlig for denne sjansen. Leksjon 16. Jeg har tenkt på måter å nå og utnytte målgruppen vår. Hei, Anna. Jeg har tenkt på måter å nå og utnytte målgruppen vår. Hei, John. Det høres lovende ut. Det er viktig å få kontakt med de rette menneskene. Absolutt. Vi må forstå deres behov og interesser. Å undersøke målgruppen vår vil hjelpe oss å skreddersy tilnærmingen vår. Jeg er enig. Vi bør samle inn data og analysere deres preferanser. Når vi har en bedre forståelse, kan vi lage målrettede markedsføringsstrategier. Det er en smart tilnærming. Det vil hjelpe oss å nå de rette menneskene effektivt. Vi kan bruke sosiale medieplattformer for å engasjere oss med publikum. Sosiale medier er et kraftig verktøy for å bygge forbindelser og spre bevissthet. Vi kan også vurdere samarbeid eller partnerskap med influensere. Samarbeid kan utvide rekkevidden vår og introdusere oss for nye målgrupper. La oss ikke glemme viktigheten av å tilby verdi og kvalitetsinnhold. Absolutt. Verdifullt innhold vil tiltrekke og beholde målgruppen vår. Kontinuerlig kommunikasjon og tilbakemelding vil hjelpe oss med å avgrense strategiene våre. Tilbakemeldinger er avgjørende for forbedring. Vi bør lytte og tilpasse oss deretter. Jeg er spent på denne reisen, John. La oss fortsette å utforske og lære. Jeg også, Anna. Sammen vil vi gjøre en meningsfull innvirkning på målgruppen vår. Leksjon 17. Jeg leste om forbrukeratferd. Hei, Anna. Jeg leste om forbrukeratferd. Hva sa det om dagens kjøpstrender? Hei, John. Den nevnte at forbrukerne i økende grad prioriterer bærekraft. Det er interessant. Så blir folk mer bevisste på miljøpåvirkningen. Ja, nøyaktig. De foretrekker miljøvennlige produkter og etiske merker. Det er et positivt skifte. Det er viktig å ta hensyn til planetens velvære. Absolutt. Studien nevnte også økningen av online shopping. Online shopping har blitt mer praktisk og tilgjengelig for mange. Ja, og det fremhevet viktigheten av personlige opplevelser. Personalisering kan øke kundetilfredshet og lojalitet. Studien nevnte også innflytelsen fra sosiale medier på kjøpsbeslutninger. Sosiale medieplattformer spiller en viktig rolle i utformingen av forbrukervalg. Det er interessant hvordan forbrukeratferd stadig utvikler seg. Å forstå disse trendene kan faktisk hjelpe bedrifter med å tilpasse seg og trives. Absolutt. Tilpasning til forbrukernes preferanser er nøkkelen til suksess. Jeg er glad vi er klar over disse trendene. Det vil hjelpe oss å ta informerte beslutninger. Definitivt. John, la oss holde oss oppdatert og lydhør overfor forbrukeratferd. Enig, Anna. På den måten kan vi møte deres behov og overgå forventningene deres. Leksjon 18. Jeg tenkte at vi kunne gå tur. Hei, Anna. Jeg tenkte at vi kunne gå tur. Hva tror du? Hei, John. Det høres ut som en god idé. Jeg er klar for det. Kjempebra. Fotturer vil være en morsom og eventyrlig aktivitet. Jeg er enig. Det er en fin måte å nyte naturen og få litt trening.
Definitivt. I tillegg kan vi utforske nye stier og vakker natur. Det er sant. Det blir forfriskende å være omgitt av natur. Vi bør pakke litt snacks og rikelig med vann til turen. Godt tenkt, John. Å holde seg hydrert og drevet er viktig. Vi kan også ta med et kamera for å fange den naturskjønne utsikten. Ja, bilder vil hjelpe oss med å bevare minnene fra turen vår. La oss sjekke værmeldingen og velge en passende dag. Høres ut som en plan. Vi bør velge en dag med godt vær. Jeg er spent, Anna. Det blir et morsomt eventyr sammen. Jeg også, John. La oss få mest mulig ut av turturen vår. Absolutt. Det kommer til å bli en flott opplevelse. Leksjon 19. Jeg har nettopp sett en science fiction-film. Hei, Anna. Jeg så nettopp en science fiction-film, og de visuelle effektene var utenfor denne verden. Har du sett det? Hei, John. Nei, jeg har ikke sett den ennå, men jeg elsker filmer med utrolige visuelle effekter. Du bør absolutt sjekke det ut. Det var forbløffende. Jeg vil legge den til på overvåkningslisten min. Takk for anbefalingen. Du er velkommen. Har du noen andre filmanbefalinger? Vel, kanskje vi også bør vurdere sjangeren og historien. Det er et godt poeng. Ulike sjangre kan tilby unike opplevelser. Ja, det er viktig å velge filmer som samsvarer med våre preferanser. Absolutt. Vi bør også vurdere rangeringer og vurderinger. Avtalt. Anmeldelser kan gi oss en idé om den generelle kvaliteten. La oss utforske forskjellige sjangre, oppdage skjulte perler. Høres ut som en plan. Filmkvelder er alltid morsomme og underholdende. Jeg gleder meg til filmmaraton. Det kommer til å bli flott. Jeg også, John. Jeg gleder meg til å se noen fantastiske filmer sammen. La oss lage litt popcorn og nyte den filmatiske reisen. Leksjon 20. Hvor lenge tror du vi bør planlegge for? Hei, Anna. Jeg har tenkt på vår kommende ferie. Hvor lenge tror du vi bør planlegge? Hei, John. Det kommer an på hva du vil se og gjøre i løpet av turen. Det er sant. Vi bør vurdere aktivitetene og attraksjonene vi ønsker å oppleve. Hvis det er mange steder vi ønsker å besøke, vil jeg foreslå minst 2 uker. 2 uker høres bra ut. Det vil gi oss nok tid til å utforske og slappe av. Vi kan dele tiden vår mellom sightseeing og fritidsaktiviteter. Det høres ut som en balansert plan. Vi kan få det beste fra begge verdener. Det er viktig å ha litt fleksibilitet i reiseruten vår også. Absolutt. Vi bør gi rom for spontane opplevelser. Og ikke glem å vurdere reisetid mellom destinasjoner. Godt poeng. Vi ønsker ikke å føle oss forhastet eller utmattet. La oss undersøke stedene vi ønsker å besøke og lage en grov tidsplan. Flott idé. Forberedelse er nøkkelen til en godt planlagt og hyggelig tur. Jeg er spent, John. Det kommer til å bli en minneverdig ferie. Jeg også, Anna. Jeg gleder meg til å ta fatt på dette eventyret sammen. La oss få mest mulig ut av tiden vår og skape vakre minner. Enig, Anna. Det kommer til å bli en utrolig reise.
Leksjon 21. Jeg fant en bruktbil på nettet. Hei, Anna. Jeg fant en bruktbil på nettet, og prisen virker for god til å være sann. Hva tror du? Hei, John. Hvorfor sier du det? Det virker som en god del for meg. Vel, prisen er betydelig lavere enn andre biler av samme modell. Det er sant, men det kan skyldes forskjellige faktorer som kjørelengde eller tilstand. Du har rett. Jeg bør spørre om bilens historie og vedlikehold. Definitivt. Det er viktig å samle så mye informasjon som mulig. Jeg vil også sjekke om det er noen skjulte avgifter eller ekstra kostnader. God idé. Åpenhet er avgjørende når du foretar et kjøp. Jeg vil bare være forsiktig og sørge for at det er en pålitelig investering. Det er alltid lurt å gjøre undersøkelser og ta en informert beslutning. Jeg setter pris på innspillene dine, Anna. Det hjelper meg å vurdere alle aspekter. Ikke noe problem, John. Jeg vil sørge for at du får best valuta for pengene dine. Takk skal du ha. Din støtte betyr mye for meg. Jeg fortsetter med forsiktighet. Du er velkommen, John. Jeg er her for å hjelpe. La oss finne den perfekte bilen for deg. Jeg er takknemlig for å ha deg ved min side. Sammen tar vi det riktige valget. Leksjon 22. Har du noen gang kjøpt en ny skjorte selv? Hei, Anna. Har du noen gang kjøpt en ny skjorte selv? Hei, John. Ja, jeg har. Det kan være ganske spennende. Det er flott. Jeg tenker på å skaffe meg en ny skjorte, og jeg kunne trenge noen råd. Jeg hjelper gjerne. Hva leter du etter i en ny skjorte? Jeg vil ha noe stilig og behagelig for hverdagsbruk. Vurder stoffet og passformen som passer dine preferanser. Godt poeng. Jeg skal se etter skjorter laget av pustende materialer. Vær også oppmerksom på farge og mønster. Jeg vil ha noe allsidig som kan kombineres med forskjellige antrekk. Nøytrale farger som svart, hvit eller blå er alltid et trygt valg. Det høres ut som en god idé. Enkelt og lett å matche. Ikke glem å prøve den på og sjekk størrelsen før du kjøper. Absolutt. Jeg vil at den skal passe godt og føles komfortabel. Kos deg med prosessen, John. Å kjøpe nye klær kan være morsomt. Du er velkommen, John. Jeg er sikker på at du finner den perfekte skjorten. God shopping! Jeg setter pris på oppmuntringen din. Jeg skal fortelle deg hva jeg finner. Leksjon 23. Jeg la merke til at forskjellige kulturer har forskjellige skikker og tradisjoner. Hei, Anna. Jeg la merke til at forskjellige kulturer har forskjellige skikker og tradisjoner. Et eksempel er hvordan folk hilser på hverandre. Noen steder håndhilser de. Er det noen andre forskjeller som du synes er interessante? Hei, John. Ja, skikker for måltider kan variere på tvers av kulturer. Det er sant. Jeg har lagt merke til at noen kulturer bruker spisepinner, mens andre bruker gafler og kniver. Absolutt. Det er fascinerende hvordan forskjellige redskaper brukes til å spise. Jeg har også hørt at det i noen kulturer er høflig å rappe etter et måltid som et tegn på tilfredshet. Ja, i visse kulturer regnes det som et kompliment til kokken. Det er ganske annerledes enn det jeg er vant til. Burping blir vanligvis sett på som uhøflig i min kultur.
Det viser bare hvordan skikker kan variere og ha forskjellige betydninger. Egentlig. Det er viktig å være klar over og respektere disse kulturelle forskjellene. Absolutt. Det kan føre til større forståelse og forståelse av andre tradisjoner. Jeg synes det er fascinerende å lære om disse skikkene fra hele verden. Jeg også, John. Det åpner tankene våre for forskjellige måter å leve og samhandle på. La oss fortsette å utforske og omfavne mangfoldet i verdens kulturer. Høres ut som en plan, John. Det er en fantastisk oppdagelsesreise. Leksjon 24. Jeg trenger å gjøre noen ærend i dag. Er det en bank i nærheten? Hei, Anna. Jeg må gjøre noen ærend i dag. Er det en bank i nærheten? Ja, det er en bank rett rundt hjørnet herfra. Det er praktisk. Takk for at du ga meg beskjed. Du er velkommen, John. Er det noe annet du trenger hjelp med? Egentlig må jeg ta et tog senere også. Hvor langt er jernbanestasjonen? Jernbanestasjonen ligger omtrent en 10 minutters spasertur herfra. Det er ikke så langt. Jeg burde ha nok tid til å komme dit. Ja, du får god tid hvis du drar snart. Flott. Jeg setter pris på hjelpen, Anna. Det gjør ting lettere for meg. Jeg hjelper deg gjerne, John. Gi meg beskjed hvis du trenger noe annet. Vil gjøre det, Anna. Takk igjen. Vi sees senere. Ikke noe problem, John. Ta vare på og ha en vellykket dag. Du også, Anna. Farvel for nå. Leksjon 25. Hva synes du om å dra til en øy? Hei, Anna. Jeg har tenkt på vår neste ferie. Hva synes du om å reise til en øy? Hei, John. Det høres ut som en god idé. Det er så mange øyer å velge mellom. Absolutt. Vi kan dra til Barbados, for eksempel. Det er kjent for sine vakre strender. Barbados høres fantastisk ut. Jeg har hørt gode ting om det. Det tilbyr en perfekt blanding av avslapning og eventyr. Jeg er spent på å utforske de fantastiske strendene og prøve vannsport. Vi kan også fordype oss i den livlige lokale kulturen og kjøkkenet. Det er sant. Det blir en fantastisk opplevelse å oppdage øyas tradisjoner. I tillegg vil det varme været og den tropiske atmosfæren være forfriskende. Jeg gleder meg til å føle solen på huden min og nyte øyets vibber. La oss begynne å planlegge og undersøke de beste stedene å besøke i Barbados. Høres ut som en plan, John. Det kommer til å bli en utrolig ferie. Jeg gleder meg til eventyret vårt i Barbados, Anna. Leksjon 26. Jeg hadde en flyforsinkelse i dag. Hei, Anna. Jeg hadde en flyforsinkelse i dag, men de holdt meg i det minste informert. Hei, John. Det er godt å høre. Det er viktig å ha oppdateringer i slike situasjoner. Ja, det bidro til å håndtere forventningene mine og redusere frustrasjonen. Tilbyr de kompensasjon for forsinkelsen? Ikke ennå, men jeg spør om det i kundeservicen. Det er verdt å spørre. Noen ganger gir flyselskaper kompensasjon for betydelige forsinkelser. Jeg håper de kan tilby en form for kompensasjon for ulempen.
Definitivt. John, det er viktig å forsvare rettighetene dine som passasjer. Jeg vil sørge for å uttrykke mine bekymringer og be om kompensasjon hvis aktuelt. Lykke til, John. Jeg håper de kan løse situasjonen til din tilfredshet. Takk, Anna. Jeg setter pris på støtten din. Jeg holder deg oppdatert. Ikke noe problem, John. Gi meg beskjed hvis det er noe annet jeg kan gjøre for å hjelpe. Det skal jeg, Anna. Takk igjen. Jeg snakker med deg snart. Leksjon 27. Jeg skal til supermarkedet senere. Hei, Anna. Jeg skal til supermarkedet senere. Har du noen tips for å finne de beste tilbudene? Hei, John. Ja, jeg prøver alltid å finne de beste tilbudene når jeg handler dagligvarer. Det er flott. Hvordan går du vanligvis frem for å finne disse tilbudene? Jeg sjekker supermarkedets ukentlige flyer for rabatter og kampanjer. God idé. Jeg skal sørge for å hente en flyer når jeg ankommer. Det er også nyttig å sammenligne priser mellom forskjellige merker og produkter. Så jeg bør ta meg god tid og sammenligne priser før jeg tar en beslutning. Ja, på den måten kan du velge den beste verdien for pengene dine. Er det noen spesifikke seksjoner eller ganger der jeg bør se etter tilbud? Hold øye med klareringsseksjoner eller hyller med rabatterte varer. Jeg vil definitivt gjøre det. Å spare penger er alltid en god ting. Absolutt. Det er også lurt å fylle på nødvendigheter når de er i salg. Det gir mening. Å kjøpe i bulk kan føre til langsiktige besparelser. Ikke glem å se etter kuponger eller lojalitetsprogrammer også. Rett. Jeg skal se om det er noen kuponger jeg kan bruke for ekstra besparelser. Lykke til, John. Jeg håper du finner noen gode tilbud i supermarkedet. Takk, Anna. Jeg setter pris på rådene dine. Jeg skal fortelle deg hvordan det går. Du er velkommen, John. Ha en vellykket shoppingtur. Leksjon 28. Jeg er veldig glad for at jeg flyttet hit. Hei, Anna. Jeg ville fortelle deg at jeg er veldig glad for at jeg flyttet hit. Hei, John. Det er fantastisk å høre. Vi er glade for å ha deg som vår nye nabo. Takk, Anna. Alle har vært så imøtekommende og vennlige. Det er et tett sammensveiset samfunn, og vi er glade for at du er en del av det. Jeg har allerede møtt noen naboer, og de har vært veldig snille. Det er flott å høre. Å bygge forbindelser med naboer kan få et sted til å føles som hjemme. Absolutt. Det er hyggelig å vite at det er en følelse av fellesskap her. Hvis du noen gang trenger noe eller har spørsmål, er du velkommen til å spørre. Jeg setter pris på det, Anna. Det er trøstende å ha støttende naboer. Vi er her for å hjelpe. La oss gjøre dette nabolaget til et enda bedre sted å bo. Det høres ut som en flott plan, Anna. Sammen kan vi skape et fantastisk samfunn. Velkommen igjen, John. Vi er glade for at du er her. Takk, Anna. Jeg er takknemlig for å være en del av dette samfunnet. Leksjon 29. Jeg tenkte at vi kunne gå tur i helgen. Hei, Anna. Jeg tenkte at vi kunne gå tur i helgen. Hva tror du? Hei, John. Det høres ut som en god idé. Jeg er klar for et utendørs eventyr.
Kjempebra. Det vil være en fin måte å nyte naturen og få litt trening. Jeg er enig. Fotturer er alltid forfriskende og forringende. Vi kan velge en naturskjønn sti og pakke litt snacks til reisen. Det høres perfekt ut. Vi kan også ta med et kamera for å fange den vakre utsikten. Flott idé. Det blir hyggelig å ha noen minner fra turturen vår. Definitivt. La oss planlegge ruten vår og sørge for at vi har riktig turutstyr. Sikkerhet først. Vi tar med nok vann og bruker behagelige sko. Absolutt. Vi bør også sjekke værmeldingen før vi drar. Godt poeng. Vi ønsker å sørge for at det er en hyggelig og trygg turopplevelse. Jeg er spent, John. Det blir et morsomt eventyr i naturen. Jeg også, Anna. La oss få mest mulig ut av turturen vår og nyte hvert øyeblikk. Enig, John. Det kommer til å bli en minneverdig dag. Leksjon 30. Har du noen gang reist med tog før? Hei, Anna. Har du noen gang reist med tog før? Jeg tenker på å ta en tur. Hei, John. Ja, jeg har. Togreiser kan være en flott opplevelse. Hvor planlegger du å dra? Jeg vurderer en tur til kystbyen. Det er kjent for sine vakre strender. Det høres nydelig ut. Togreiser kan være naturskjønne og avslappende. Når tenker du på å dra? Jeg tenker på å dra neste måned, i lavsesongen. Det er en god idé. Det kan være mindre overfylt, og du kan finne bedre tilbud. Jeg håper det. Har du noen tips til togreiser? Det er min første gang. Sikker. Sørg for å ankomme stasjonen tidlig for å unngå rushet i siste øyeblikk. Gode råd. Er det noen spesifikke typer billetter eller seter jeg bør vurdere? Det avhenger av dine preferanser. Du kan velge mellom et vanlig sete eller et mer komfortabelt alternativ som en soveplass eller forretningsklasse. Jeg skal se på det. Jeg er spent på reisen og å utforske byen. Togreiser kan være en fin måte å se landskapet, oppleve den lokale kulturen. Det er akkurat det jeg håper på. Jeg setter pris på innspillene dine, Anna. Du er velkommen, John. Jeg er sikker på at du får en fantastisk tur. Kos deg med togreisen. Takk, Anna. Jeg gleder meg til å ta fatt på dette eventyret. Leksjon 31. Jeg vil kjøpe frukt, grønnsaker og noen meieriprodukter. Hei, Anna. Jeg vil kjøpe frukt, grønnsaker og noen meieriprodukter. Hei, John. Det er flott. Det er viktig å ha et balansert kosthold med ferske råvarer og meieri. Absolutt. Frukt og grønnsaker gir viktige vitaminer og mineraler. Og meieriprodukter er en god kilde til kalsium og protein. I tillegg tilfører de variasjon og smak til måltidene våre. Har du noen favorittfrukt eller grønnsaker? Jeg liker epler, bananer og appelsiner som fruktene mine. For grønnsaker liker jeg brokkoli, gulrøtter og spinat. Dette er alle sunne valg. Jeg er tilhenger av bær, spesielt jordbær, og jeg liker tomater og paprika. Det er flott. Det er hyggelig å ha en rekke frukt og grønnsaker å velge mellom. Definitivt. Det er også viktig å kjøpe ferske og sesongbaserte råvarer når det er mulig. Jeg er enig.
Det sikrer bedre smak og næringsverdi. Det er bra at du prioriterer å kjøpe disse matvarene. Det bidrar til en sunn livsstil. Takk, Anna. Jeg tror på viktigheten av å gi næring til kroppen vår med næringsrik mat. Du er velkommen, John. Det er en glede å diskutere disse sunne valgene med deg. På samme måte, Anna. La oss fortsette å ta bevisste matvalg for vårt velvære. Leksjon 32. Hva med å dra på biltur? Hei, Anna. Jeg har en idé. Hva med å dra på en biltur? Hei, John. Det høres ut som en god idé. Jeg er klar for det. Hvor lenge planlegger du å være på veien? Jeg tenkte på en ukes lang tur. Det vil gi oss nok tid til å utforske forskjellige steder. En uke høres bra ut. Vi kan dekke mye mark og få mest mulig ut av reisen vår. Nøyaktig. Vi kan planlegge en reiserute og inkludere noen må-se-destinasjoner underveis. Det høres spennende ut. Har du noen spesifikke steder i tankene du vil besøke? Jeg har hørt mye om kystbyen og nasjonalparken. Jeg tror de ville være verdt et besøk. Det høres ut som fantastiske valg. Jeg gleder meg til den naturskjønne utsikten og utendørsaktivitetene. Det kommer til å bli en minneverdig opplevelse, Anna. Jeg er glad du er om bord. Jeg også, John. Det er alltid morsomt å ta fatt på et eventyr og skape varige minner. Absolutt. La oss begynne å planlegge og gjøre oss klare for en fantastisk biltur. Leksjon 33. Jeg har tenkt på treningsrutinen min. Hei, Anna. Jeg har tenkt på treningsrutinen min, og jeg tror jeg burde innlemme mer styrketrening. Hei, John. Det er en god idé. Styrketrening kan bidra til å bygge muskler og forbedre den generelle kondisjonen. Ja, jeg har hørt at det også kan øke stoffskiftet og fremme bedre beinhelse. Absolutt. Det er viktig å ha en godt avrundet treningsrutine som inkluderer både kondisjonstrening og styrketrening. Jeg er enig. Jeg har fokusert mer på kondisjonstrening, så å legge til styrketrening vil bidra til å balansere treningsøktene mine. Du kan starte med kroppsvektøvelser som armhevinger, knebøy og planker. De krever ikke noe utstyr. Det er et godt forslag. Jeg kan gjøre disse øvelsene hjemme uten å måtte gå på treningsstudio. Du kan også vurdere å bruke motstandsbånd eller hantler når du går videre og vil legge til mer utfordring. Jeg skal huske på det. Har du noen spesifikke styrketreningstrening eller ressurser du anbefaler? Det er mange online treningsvideoer og apper som gir gødede styrketreningsrutiner. Jeg kan dele noen anbefalinger med deg. You're welcome, John. I'm glad I could assist you. I'm sure you'll see great benefits from adding strength training to your workouts. Thank you, Anna. Your support and advice mean a lot. Let's keep pushing ourselves toward our fitness goals. Leksjon 34. Ønske å dele min erfaring med mat i Bangkok. Hei, Anna. Jeg ønsket å dele min erfaring med mat i Bangkok, men jeg endte opp med et anfall av matforgiftning. Hei, John. Å nei, jeg er lei meg for å høre det. Matforgiftning kan være ganske ubehagelig. Føler du deg bedre nå? Ja,
Heldigvis. Det tok et par dager, men jeg begynner å føle meg normal igjen. Det er godt å høre. Matforgiftning kan være ganske alvorlig, så det er viktig å ta vare på deg selv og hvile. Definitivt. Det var en lærdom for meg. Jeg burde vært mer forsiktig med hva jeg spiste. Det er alltid viktig å være oppmerksom på matsikkerhet, spesielt når du reiser til nye steder. Absolutt. Jeg synes det er lurt å undersøke lokale matanbefalinger og velge anerkjente etablissementer. Det er en smart tilnærming. Det er også en god idé å unngå gatemat eller ukokte råvarer hvis du er usikker på hygienen deres. Ja, jeg lærte det på den harde måten. Jeg vil være mer forsiktig i fremtiden og prioritere matsikkerhet. Det er alltid bedre å være trygg enn å angre. Jeg er glad du er frisk, John. Ta det med ro og sørg for å holde deg hydrert. Takk, Anna. Jeg setter pris på bekymringen din. Jeg vil definitivt ta bedre vare på meg selv i fremtiden. Du er velkommen, John. Jeg er her for å støtte deg. La oss fokusere på å nyte våre fremtidige matopplevelser med forsiktighet. Absolutt, Anna. Jeg vil ikke la dette tilbakeslaget avskrekke meg. Jeg vil være mer oppmerksom og fortsette å utforske nye retter på en ansvarlig måte. Det er ånden, John. Ønsker deg mange deilige og trygge kulinariske opplevelser fremover. Leksjon 35. Jeg har et forslag til treningsøkten vår i dag. Hei, Anna. Jeg har et forslag til treningsøkten vår i dag. Du trenger ikke ta med noe, bare treningsklærne og en vannflaske. Hei, John. Det høres praktisk ut. Jeg liker ideen om å holde det enkelt. Jeg skal passe på å kle meg riktig og ta med vannflasken min. Flott. Vi kan fokusere på kroppsvektøvelser og bruke parkutstyret til en helkroppstrening. Det Absolutt. høres ut som en plan. Vi kan gjøre Det er øvelser som hyggelig å ha en push-up, treningsøkt som ikke knebøy, krever noe lungs ekstra og utstyr. planker for å målrette mot forskjellige muskelgrupper. Jeg er klar for utfordringen. Det vil være en god mulighet til å jobbe med styrke og utholdenhet. Definitivt. Og ikke glem å holde deg hydrert under treningen. Derfor er det viktig å ta med en vannflaske. Jeg skal sørge for å ha den med meg. Hydrering er nøkkelen, spesielt når du trener utendørs. Perfekt. La oss møtes i parken om en time og få treningsøkten i gang. Høres ut som en plan, John. Jeg gleder meg til det. Vi sees i parken. Ser deg der, Anna. La oss gjøre det til en produktiv og energigivende treningsøkt.